Velkommen til en kort introduksjon i tegneprogrammet Paint. aller første vi skal titte på er Hvis du ønsker en spesiell oppløsning på bildet ditt, som du skal lage, så må du gå her på endre størrelse. og Det er det første vi gjør. Og Vi regner ofte dette i det som kalles for piksler. Antall prikker bortover, antall prikker nedover. Hvis du jobber med et bilde, så er det viktig å beholde størrelsesforhold. I dette tilfellet her nå, så kan jeg kanskje forandre til 1024. Og da ser vi at han automatisk går til 762. Men jeg vil ha en annen størrelse, da tar jeg vekk denne og så skriver jeg 768. Som var den gammeldagse PC-skjermen sin oppløsning. Så trykker jeg OK, og da har jeg en skjerm. I dette eksempelet skal jeg tegne et hus, og velger jeg først en strekmulighet til å tegne. Uh, og så skal jeg tegne uh, bortover her. Og så prøver jeg å få den rettest mulig. Og jeg går litt på utsida av skjermen for å få den så rett som mulig. på denne måten. Uh, jeg kan også gå inn her nå og trykke igjen, og så skal jeg tegne et hus. Uh, og da velger jeg å tegne på frihånd, uh, på denne måten. Denne streken ble litt tynn. Så da angrer jeg meg, det er oppe til venstre. Og så går jeg og velger jeg en litt tjukkere linje. På denne måten. Da går jeg opp her Og så går jeg bort. Og så går jeg ned. Og så kan jeg for da tegne en dør. På denne måten. Og så tegner jeg et tak. Det blir ikke veldig pent, dette her, men sånn noenlunde. Vi må ha litt vinduer. Og på denne måten så skal ikke jeg påberope meg å være noen kunstner. i det hele tatt. Eh, så skal vi fargelegge, og det er denne malebøtta som er fargelegging. Men før vi gjør det, litt om farger. Her borte kan jeg velge farger. og Hvis jeg nå skal ha grønt gress, så trykker jeg på grønt på denne her. Og da ser dere at farge to blir grønn, mens farge én fortsatt er svart. Så går jeg og velger bøtta, og så går jeg ned på gresset og trykker på høyre mustast, for den kommer hvis du har tuppen av bøtta eh, i det området du skal fylle på denne måten. Så skal jeg ha et rødt hus. Og så går jeg inn, trykker på rødt, og går ned, trykker på høyre knapp for å få farge to, men se hva som skjer nå. Oi, jeg fylte hele eh, lufta rundt huset også. Jeg må gå opp og angre. Og grunnen til det, det er her nede. Det vil si at vi har et hull, og da lekker farven ut. Så jeg må gå inn igjen og tegne med svart, og så må jeg tette dette hullet. Så går jeg tilbake til bøttet, og nå kan jeg fylle huset. Hvis jeg vil ha brunt tak, så kan jeg få det. På denne måten Hvis jeg vil ha en blå dør, som i Notting Hill, så får jeg det. Og så videre. På den måten så har jeg tegnet et hus. Og fargelagte. Dette var de mest grunnleggende tegnefunksjonene i paint. Som selvfølgelig kan gjøre masse masse mer enn så, så. Nå skal jeg lagre. Da går jeg på fil, og så går jeg på lagre som. Og så velger jeg hvilken filtype jeg ønsker å bruke. Jeg anbefaler å bruke JPG eller PNG. Kanskje først og fremst PNG. Så kaller jeg den for Hus. Og så velger jeg hvor jeg skal lagre den. Jeg går inn under 'Bilder' og så trykker jeg på 'Lagre'. Og det var det.